Så nå er vi kommet så langt at når jeg starter spillet, så kan jeg fange frukt, få poeng, men poengene blir jo ikke nullstilt når jeg starter spillet, så vi ordner med det først, går inn i den der, så går vi på data, og så setter vi poeng til null. Når spillet starter, skal vi se om det virker. Ja, der gikk det med null. Jeg fanger en frukt, så får jeg. Men det er jo kjedelig å bare holde på å fange én frukt. Så det vi gjør da, det er å klone denne eplen. Og det gjør man på styring her. Når jeg starter som klon. Og så må vi sørge for at når flagget klikkes, så lager den kloner med jevne mellomrom. Så vi tar oss og flytter det her inn i når jeg starter som klon. Og så må vi ha en for alltid her. Vent så og så mange sekunder. Ja, vi må ha en skjul foran alt det her, sånn at man ikke ser den. Vent et sekund, og så lag en klon av meg. Dette blir jo sikkert alt for fort, så vi prøver med 5 sekunder. Prøv. Vent i 5 sekunder på at eplet skal komme. Det er jo litt lenge. Vi ser, kommer det et nytt? Der kommer det et nytt eple. Den kommer for fort. Den er for sakte, beklager. Så første gangen så ser at du får poeng der. Første gangen må vi sørge for at den ikke venter mer enn, la oss si, 1 sekund. Så vent 1 sekund og lag en klone av meg først. Og etter det så kan vi vente, ja, skal jeg prøve 4 sekunder. Start. Nå må vi følge med her, for nå kommer eplet med en gang. Så går det 3 sekunder, så kommer et nytt eple. Så det er litt enkelt enda. Kanskje vi skal sette den for alltid inn til 2. Stopp og start. Her kommer et eple før det her har. Og nå funker det der fint. Det er ikke veldig vanskelig. Kanskje man trenger litt mer. Ja, spillet funker allerede ganske bra. Det faller jo uendelig med epler her. Du kan spille og spille. Men hvis det her skjer, så er spillet slutt. Og da står det bare hvor mange poeng du har fått.